barnas gård så kan familier komme og mate, klappe og kose med masse forskjellige dyr. De fleste er norske gårdsdyr, men vi har også veldig mange dyr som man antageligvis ikke har sett før. På gården så er det over 150 dyr, og gjennom våren og sommeren så fødes og klekkes det masse fluffy, søte små dyrebarn. Det gleder for både dyreflokkene som er her og gjestene som kommer på besøk. I tillegg til alle dyra så har vi masse spennende aktiviteter for barna. Man kan hoppe i høyet, eller så kan man teste spensten i hinderbanen, eller så kan man klatre litt i klatreparken, eller teste terrengbilene i den superkule skogsbilbanen for barn, hvor man kan kjøre over stokk og stein og gjennom en veldig kul vandrehall.